Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Ich war von meinem Vater.
Besseres Gebräu. Ganz egal, von weg. Ich habe eine ganze Dose davon. Nur einmal.
haben Gesellschaft. Hallo. Ich sehe es. Må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Du kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater.
Jeg må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Sabotera hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Ring kommando. Det dotter mi. Meine Tochter! Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Thank you.
gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette frem med Solveig. Våkna! Solveig, våkna! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Yeah.
Det her det visste vi gjør i tomfall. Denne kommer jeg til å trenge. Nevnte noe med et rødt hus og metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Thank you.
Det må være kajen som ble nevnt I planen. Tømme der. Mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen! Thank you.
vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Schritt weiter!